Vi skal nå gå inn på grunnregel nummer to, altså trekke fra samme tall på begge sider av likhetstegnet. Og målet for denne videoen er at du skal kunne trekke fra samme tall på begge sider av likhetstegnet for å løse en ligning. Vi har gitt ligningen x pluss 7 er lik 15. Når vi vet at det er like mye på hver side av likhetstegnet, så må vi jo da finne ut hvilken verdi har x for at dette skal stemme. Hvis vi trekker fra 7 på hver side av likhetstegnet, blir x igjen alene på venstre side, og det er det som er målet vårt. Når vi har en ligning som ser slik ut, så er jo dette tallet, altså pluss 7, som hindrer oss fra å ha x alene på denne siden. Altså må vi trekke fra 7. Altså, siden vi har pluss 7, så må vi ta minus 7 for å få det til å bli 0. Får vi dette til å bli 0, så står x alene på siden. Men så må vi også huske på at når vi tar minus 7 på denne siden av likhetstegnet, så må vi huske å ta det på denne siden av likhetstegnet også. Så da blir det seende ut sånn. X pluss 7 minus 7 er lik 15 minus 7. Ved at vi gjør det på begge sider av likhetstegnet, opprettholder vi en balanse som gjør at vi fortsatt har like mye på hver side. Når vi da har utført dette, står vi igjen da med x er lik 8, og vi vet nå verdien til da x. Vi kan også sjekke. Tar vi 8 pluss 7, så får vi 15. Altså har vi nå sjekket at svaret vi har fått, det stemmer. Nå vil jeg at du skal gjøre disse oppgavene for å øve deg på å benytte denne metoden. Lykke til i arbeidet med å bruke den andre grunnregelen.